Naustdal, lille bygden i Sunnfjord. Det er faktisk ingenting positivt å si om det stedet. Det eneste positive egenskapen jeg har derifra, som er nedarvet genetisk, det er at jeg er veldig flink å banne. Og i Naustdal kan de banne. I alle fall min bestefar. Altså, når du banner, så er det jo veldig viktig å legge litt sjel i det. Altså, du, sånn, faen i helvete. Det har ingen effekt. Du er nødt til å være litt sånn, faen i helvete. Min bestefar, når han bannet, så var enhver muskel i kroppen i bruk. Det var liksom, faen i helvete! Husker en gang, min bestemor kom med god middag, svinesteik og kjøttkaker. Så viste det seg at maten var for varm. Og da, han bare spyttet han ut. Fy faen, denne maten er så helvete varm. Han går breng inn i helvete, ikke han å ete. Breng inn og ikke så inn i helvete. Ingen minner med min bestefar uten banning. Til og med de gode minnene. Som den gangen han hadde laget nytt fuglehus utenfor kjøkkenvinduet. Så var det grim. Nå må du komme og se her. Nå har jeg hengt opp et nytt fuglebrett rett utenfor vindauget. Ser du da? Sitter fuglene og eter. Og... Nei, men i helvete har de et opp all mat da. Jeg la jo en skalk der ute i gista. Fy faen, altså. Fy faen. En i helvete fuglekrekk. Nei, det er så mye, er så mye rips på ripsbusken i år. Da vet jeg et helvete sleven å plukke deg! Brenge noe så inn i helvete! Pah!